Nei. Dette her er Meyer Fjordbrød. Verdens største lakseprodusent. Og familien vår er inntrengt så mye. Se bitene. Og Julie Lange prøver å kjøpe hele Meyer Fjordbrød. Hvorfor skal dere få ta våre selskap? En fusjon. Og i så fall så blir jeg verdens største produsent av atlantisk laks. Maktsyke urpa. So we are pawns in your little chess game. Is that it? Yeah. For nå står du her faktisk og grabber til det livsverket mitt. Jævla rockeskjøring! Hei, det er Martin. Ja, jeg er litt opptatt. Av og til så må man gjøre veldig smertefulle ting. For familien sin.